I denne videoen på sakte norsk skal jeg fortelle deg om min bakgrunn, altså om min utdanning. Jeg har, som de fleste andre i Norge, fullført grunnskole og videregående opplæring, og jeg tok allmennfag på videregående skole. Allmennfag er en type generell opplæring som forbereder elever på å ta høyere utdanning etter videregående, mens på yrkesfag på den andre siden fokuserer man på praktiske ferdigheter, som for eksempel elektro. Går man på elektro, kan man senere bli elektriker. Uansett, etter videregående tok jeg et år på folkehøyskole. Hva er folkehøyskole? Jo, folkehøyskole er en type skole som ikke har eksamen. Folkehøyskole, altså en type skole som bare finnes i nordiske og germanske land, fokuserer i stedet på å la studenter utvikle sine menneskelige egenskaper. Og studenter kan i ett år fordype seg i en hobby, som for eksempel surfing, videoredigering, World of Warcraft, reising, litteratur eller yoga. Du finner alle slags linjer, og jeg gikk på musikklinja, og utviklet mine gitarferdigheter. Etter folkehøyskolen dro jeg i militæret. I teorien er ett år i militæret obligatorisk i Norge. Dette kaller vi verneplikt, eller førstegangstjeneste. Men det er absolutt ikke alle som blir kalt inn til militærtjeneste. Men jeg ble kalt inn, og jeg var i luftforsvaret. Å, shit, tenker du kanskje. Var du F-16-pilot? Nei, jeg var ikke det. Det krever mange års utdanning. Jeg hadde en kontorstilling der jeg fungerte som representant for alle vernepliktige soldater i mitt område. På norsk kaller vi dette tillitsvalgt. Ett år i militæret er noe veldig mange synes er gøy, og det er også en flott måte å bli kjent med et tverrsnitt av befolkningen i Norge, altså et representativt utvalg av mennesker fra alle deler av landet. Jeg er glad for året jeg hadde i militæret. Etter militæret måtte jeg bruke ett år på å forbedre én karakter fra videregående skole, nemlig min matematikkarakter, fordi jeg ville komme inn på lektorprogrammet ved Universitetet i Oslo. Der måtte jeg ha minst karakter 3 i matte, selv om jeg studerte fremmedspråk. Jeg hadde 2. Men i 2010, eller 2010, begynte jeg endelig på universitetet og studerte engelsk og spansk. Jeg var ganske god i spansk for 10-12 år siden, men jeg har nesten ikke praktisert det siden jeg sluttet å studere. Så nå er jeg veldig rusten, men jeg skal definitivt ta det opp igjen en dag i fremtiden. I løpet av studietiden hadde jeg ett år på utveksling i San Diego i California, og hadde det kjempegøy der med både studier, surfing og sandvolleyball. Jeg har alltid vært veldig opptatt av uttale og dialekter, aksanger, sosiolekter. Så jeg skrev min masteroppgave om nordmenns engelskuttale. Hva fant jeg ut? Jo, jeg fant ut at vi nordmenn
ikke liker å høre på andre nordmenn snakke engelsk når man hører en norsk aksent. Vi har mer negative holdninger til nordmenn med norsk aksentuert engelsk uttale enn folk fra andre land som lytter til de samme lydklippene av nordmennene som snakker. Etter at jeg ble ferdig med studiene, jobbet jeg i en periode på en videregående skole i Oslo, men jeg har senere også hatt andre jobber i startup-verdenen og for internasjonale firmaer eller korporasjoner i utlandet. Nå sitter jeg her, og min jobb er nå å lære bort, ikke engelsk og spansk, men mitt eget morsmål til utlendinger som lærer norsk. I mange år har jeg hatt privatstudenter, bedriftsstudentgrupper og universitetsstudenter, og nå har jeg også startet en nettskole som du finner lenke til under videoen, hvor jeg tilbyr ulike typer nettkurs. Snart er jeg ferdig med mitt neste nettkurs som jeg skal legge til i kursporteføljen. Så jeg gleder meg til å fortelle dere mer om det. Har du spørsmål eller kommentarer, må du skrive i kommentarfeltet. Og så håper jeg du likte dette formatet, og at du likte å høre meg fortelle om min utdanning på sakte norsk. Takk for meg. Hvis du liker det jeg gjør her på YouTube og har lyst til å støtte meg på noen måte, så blir jeg veldig takknemlig. Nå skal jeg vise deg 5 måter du kan gjøre det. Nummer 1, det er egentlig bare å like, kommentere og dele videoene mine med folk du kjenner, i tillegg til å melde deg på mitt nyhetsbrev. Og hvis du gjør det, så setter jeg veldig stor pris på det. Den andre måten du kan støtte meg, det er hvis du har lyst til å ta norsktimer med en privatlærer, så kan du finne veldig mange dyktige privatlærere her på preply.com. Hvis du klikker på min lenke under videoen, så får du 30% rabatt på din første norsktime, og jeg får 20% av prisen du betaler for hver norsktime du tar på den plattformen. Den tredje måten du kan støtte meg er ved å registrere deg på link.com, eller linku.com. Link er en fantastisk plattform for å jobbe med vokabular. Så i tillegg til massevis av innebygde leksjoner, så kan du på link med ett klikk importere nyhetsartikler, bøker, lydfiler, eller Netflix-episoder, hvis du vil. Og de vil da integreres automatisk i plattformen. Så kan du for eksempel fra en artikkel markere ord eller fraser du ikke forstår. Så vunnet, har vunnet. Hva betyr for eksempel har vunnet? Kan du markere har vunnet her. Og du kan da øve på dette. Og så vil plattformen generere flashcards for deg. Så her kan vi markere noen ord vi ikke forstår. Først. Hva betyr først? Velge betydning. Hvor godt kan du dette ordet? Jeg har hørt det før. Familiar. Hva er å bli disket? Kanskje ikke det. Så kan du da øve. Ja, det er ikke was disqualified. Endre det da. Disqualified. Så det er noen ting man må fikse selv. Og så genererer den da flashcards for deg. Skal vi prøve. Her hører jeg et ord, og det ordet jeg hørte var vunnet, og så får jeg sånne flashcards, hører ord for eksempel, meg, hva betyr det? Og det betyr meg, det betyr me, først, det betyr first, og så videre. Har vunnet, klarte jeg det? Nei, jeg klarte ikke det, da er det denne. Da vil den registrere at du ikke klarte det. Og den vil da gi deg flashcards i faste, eller med faste repetisjonsintervaller. Så bruk min lenke under videoen, og så går 20% til meg hvis du vil oppgradere til den betalte versjonen av appen.
Den fjerde måten du kan støtte meg å registrere deg på setsback.com, en plattform som jeg faktisk har vært litt involvert med å lage. Her kan du få bitcoin som cashback når du kjøper ting på nett, og du kan velge mellom mange tusen forskjellige nettbutikker. Så la oss si du skal bestille hotell på Expedia for eksempel. Og du booker et hotell for 4500 kroner, så får du her 4,5% cashback i form av bitcoin. Og det betyr da at du mottar bitcoin til en verdi av 100 kroner hvis du bestiller hotell til 4500 kroner her. Ganske kult system, og hvis du bruker lenken min nedenfor, så får jeg også bytte litt bitcoin når du bestiller hotell. Så det vinn-vinn. Den femte og siste måten å støtte meg, det her på YouTube, hvor du kan trykke på den super thanks-knappen hvis du har lyst til å gi meg tips. Det vil jeg også sette veldig stor pris på.